Missing someone, love with all your heart. Hei sann, og velkommen til en ny uke. De bryna her er jeg ganske glad for at skal fikses på i morgen. Det kan man trygt si. Jeg føler meg så uskyldig og hjelpesløs, ja. I hvert fall, klokka er nå 14:30. Jeg har trent i dag. Klokka 8. Filmet ikke det dessverre, men jeg filmet på Instagram da. Så hvis dere vil se det, så er det bare å gå inn på Instagram, for da legger jeg ut noen trenings, litt sånn klipp fra treningsøkten og sånn. Så har jeg vært i et møte, og så har jeg bare redigert, og nå er jeg egentlig nesten ferdig jobbet for i dag allerede. Det er det som er så deilig med å stå opp så tidlig, men også kanskje litt kjedelig. Når det er corona time, så jeg får ikke gjort så veldig mye sosialt. Men da har jeg i hvert fall liksom fått jobba ferdig og har liksom kvelden ledig. Jeg vil jo snakke om viktige ting, jeg vil jo snakke om ekte følelser, og jeg føler jeg er en veldig genuin influencer som, altså jeg får dårlig samvittighet hvis jeg tar en liten hvit løgn liksom. Jeg klarer ikke det, jeg vil at alt skal være ekte real, og selvfølgelig så er alt klippet til og sånt, men jeg bare føler at det jeg snakker om det er ekte, og jeg vil liksom være ekte, så når jeg da vlogger meg selv hver uke, så er det jo på en måte naturlig at det kommer inn at hvis jeg har en dårlig uke, så sier jeg det. Det er ikke det at jeg har fått noen kommentarer på det eller noe, men jeg har veldig fort for å bli negativ hvis andre snakker om mye negativt, og det er derfor jeg håper at jeg ikke sprer negativitet, selv om jeg sier at uka mi er vanskelig. Det er bare sånn at dere skal få et innblikk i hvordan livet mitt er, siden dere følger meg seriøst hver eneste dag. Jeg føler bare at den der koronapandemien, noe som det er som det er nå, det blir bare så kjedelig igjen. Med innhold og alt, jeg får liksom ikke gått så mye ut og vlogget ut og sånn, for jeg er liksom ikke så mye ute nå. Det er sånn januarknekke. Januar er liksom kjedelig. Det er gøy, det er bursdag, og så etter det så... Men jeg tenkte å ta med dere på trening i morgen. Det skal jeg få gjort. Så det som liksom blir er liksom trening og hva jeg gjør, eller hva jeg tenker og sånt. Det er liksom, det er mitt eget reality-program det her. Nå skal jeg bare spille en Insta-story. Det er det. Da er vaskemaskinen i gang. Jeg har jobbet ferdig. Nå skal jeg lage meg litt middag. Jeg har jo fortsatt HelloFresh, altså jeg elsker det. Og i dag skal jeg lage sprøstekt blomkål. Og den tar 35-45 minutter å lage, så jeg tenker at vi bare begynner. Nå kan jeg sette dere opp, så kan dere få lov til å se meg lage mat i fortfilm. Hei dere, Lone her. Jeg skal vise dere noe jævla magisk. Kom igjen. Nei. Nå kan jeg ikke klare det. Skal vise dere noe jævlig gøy. Se på denne. Spreke babyen. Jeg får pulse. Nå har du å klare det, for nå har du kamera på. Ja da. Bra. Snackaroni. En til. En til. Mistet litt fokus og sånn, men det ble bra.
to the beach, yeah. Wait, I met this girl when I was 12 years old. Give her everything, just shot of the world. Could it get a grip every time I tried to hold on, I slip. Deep in this feeling that gravity pulls me down. I know I'm tripping, I'm falling in love with the drum breaks. She keep me safe from the gunplay. When I'm hungry, she feed my soul. When I'm lonely, she keep me company. It's funny, I used to wanna grow older, travel with sight in these rhymes. So they realize that she got me out of my mind. I'm trying to kick these nerves to grab hold to the microphone. Got them nodding along. Maybe she'll save the world for me. Maybe she'll right my wrongs. If I'm coming on too strong, oh well. Only way to tell is by saying this how I feel. And that's real. Alright, I know I'm lying to myself. Pardon my wishful thinking. Still fly from head to trinkets. Afraid of blinking. Can't even miss a second of the blessings. I'm living messy. Like every minute is a gift, it's a pleasure. Let's get together. Let's spin us a smooth forever. Wait, pick up your mood. I know I lack the direction. Skipped on class at a lecture. Busy trying to get it together. Something clever. My notes are tethered to the reckless behaviors with good intentions. Smolder incense, good riddance to negative. Går det? Ja, det går. Det ser helt sjukt ut. Må gå litt nærmere. Energy, let peace, love and serenity spill for me. None is ill as me, truth be told, barely real as me. How I let feelings loose on loose leaf, murder the goose beat. De sto jo rett opp. Åh, det ble skikkelig bra. Det ble mye bedre. Ja, det ble mye mer sånn perfekt. Ok, jeg har nå kommet hjem. Holdt jeg på å si, det er en stund siden. Klokka er nå 5, nei, jo. Det er den, 4:15. Jeg var hos Brow Rehab i dag for å fikse bryna og vippene. Jeg tok en total lift, som er da brynslaminering og vippebøy. Så fornøyd. Og nå, bryna er alltid litt mørke, altså de første to dagene eller et eller annet sånt. Så det, uansett. Jeg fikk jo en skrekkslagen melding. Lillebroren min har fått korona. Jeg var jo med han hele helgen. Ja, jeg var jo med han i helgen, og han testet positivt i går. Jeg har tatt to tester, ikke fått noe positiv. Jeg har 3 vaksinedoser, som betyr, ifølge det jeg har lest på FHI, så betyr det at jeg ikke er i karantene eller noen ting sånn. Med mindre jeg har symptomer, eller positivt test da, så klart er jeg jo isolasjon. Jeg føler meg ikke noe syk eller noen ting. Jeg skal teste meg hver dag hjemme, fordi tydeligvis når man har 3 doser, så trenger man ikke å ta PCR-test en gang. Så jeg er good to go, men jeg skal teste meg hver dag, så før trening i morgen. Altså, for alt jeg vet, så blir jeg syk i morgen. Jeg aner jo ikke. Kanskje jeg våkner opp og har hatt en jævlig natt fordi jeg har blitt syk. Det er jo spennende. Det er jo så veldig mange som har korona da, og det er jo synd det, men jeg føler meg ganske safe. Jeg er ikke noe redd for å få korona fordi jeg har 3 doser, og jeg er frisk og rask fra før. Nå skal jeg lage meg middag. Jeg skal lage meg soya-marinert svinekjøtt. Og jeg har bare redigert i dag. Redigert masse. I morgen så har jeg et spennende møte over nett, så vi får håpe at jeg er i form. Jeg har lyst til å studere. Jeg skal ikke på trening i morgen. Absolutt ikke, for jeg fant nettopp ut at venninna mi som bodde her mens jeg var i Grong, eller hva det heter, i helgen, har fått korona. Hun ble nok smittet i helgen på lørdagen. Og jeg var med hun da når jeg kom hjem på søndag. Og hun har sovet i sengetøyet mitt, som jeg ikke har skiftet, for jeg er ikke så jævla nøye på det. Folk ikke kan sove i sengetøyet mitt en natt, liksom. Det er jo venninna mitt. Selv om jeg har fått 2 negative tester nå. Jeg skal teste meg igjen i morgen, men jeg ser ikke helt noe vits å ta enda en test nå i kveld, fordi at jeg har allerede testet meg da. Så jeg tror jeg skal teste meg i morgen, for da er det 3 dager siden jeg var med hun og Hans Ivar. Vi har en frisørtime neste uke, så jeg ber til Gud om at, fordi jeg tror det er, ja, samme av det. Det er bare, jeg sjekker inn med dere i morgen, for det er ikke noe gøy som skjer i dag. Så ses vi i morgen om jeg har korona eller ikke. Joho! Ok, nå er det dagen etter. Jeg har testet meg i dag også, men jeg har dessverre ikke fått noe svar. Jeg skal i et spennende Zoom-møte nå, som jeg egentlig er veldig nervøs for, fordi, you know, this shit is scary, but så vi får se hvordan det går. Kan jo selvfølgelig ikke si noe, for det er hemmelig, men i morgen
På meg så er det lansering av den nye kremen til Icon Beauty, som vi da har laget med SPF 15. Så her er Radiant Moisturizing Cream. Så det er ikke den der type sorbeten som jeg har fra før. Det her er altså en Radiant Cream. Den gir en nydelig glow, og den er bare sykt fin. Jeg elsker den. Så i dag så skal jeg lage litt stories med den. Gjøre klart en reel til i morgen og sånt, men da vet dere hvertfall det. Den her er ute i butikk når dere ser den her. Det her er altså, den her skulle egentlig kommet ut for lenge siden, men så har det vært så mye delays og sånt, så det er grunnen til at det ikke kom før nå. Vi får bare by på det beste man klarer. Møtet gikk i mine øyne jævlig bra, så får vi bare vente og se. Det kan jo ta flere uker, måneder før man får høre noe fra det møtet, men det er i hvert fall uansett bare gøy å utfordre meg til å ta et møte, altså som bare i en prosess på et eller annet. Det synes jeg er kjempegøy. Så, jeg har da tatt 2 nye koronatester i dag. Det var, jeg tror det var litt mye snørr når jeg tok den i, fordi den var altså så slimete ut fra den pipetten at jeg vet ikke hva. Og den fikk liksom ikke ordentlig, det så litt rart ut når den begynte å scanne, så kan hende de her er feil, men det står i hvert fall at begge er negativ. Men jeg bare skjønner ikke hvordan jeg kan ha negativ test når jeg med korona sov i senga mi, og jeg har ikke byttet av sengtøy. Det skal jeg gjøre i dag da, by the way. Jeg bare har så jævla lite troa på at jeg ikke har korona, fordi jeg begynner å, enten så er det placebo, og så bare begynner jeg til å forestille meg masse greier. Jeg føler at jeg er så i halsen. Ikke sånn kjempe, men det begynner å komme. Så jeg vet ikke, jeg bare føler at I have corona. So if I don't have corona, I'm fucking immune. Ok, så jeg har fått en pakke i potten. I'm on shopping. Jeg har kjøpt selv fra Peach. Jeg kjøpte den scrunch tightsen deres i sånn tie-dye som blå, som veldig mange av dere spurte meg om hva jeg syns om. Og den er veldig bra. Jeg gikk opp en størrelse fordi at jeg hørte at Peach tightsene er en størrelse mindre i størrelsen enn hva man pleier. Og jeg pleier jo bruke XS. Men så fikk jeg også høre senere at de tie-dye tightsene er litt store i størrelsen, så jeg burde egentlig hatt XS. Men den funker, men den er jo for stor, men den funker. Så nå bestilte jeg da noe annet. Hei, jeg maler fra fremtiden som allerede har testet den tightsen jeg bestilte her også. Min konklusjon er det at du bare tar den størrelsen du vanligvis bruker, fordi jeg synes ikke den var mindre i størrelsen enn de andre tightsene jeg har fra I Can, I Will, Tights, whatsoever. Så det er jo deilig å ha en tight som er litt mer romslig, men jeg ville bare anbefalt å bruke den størrelsen du vanligvis bruker, og så ikke gå opp eller ned i noen størrelse, bortsett fra den tie-dye tightsen, for den er stor i størrelsen. Jeg har bestilt en tights og en topp, og nå bestilte jeg den vanlige tightsen som jeg har hørt er litt liten i størrelsen da, i forhold til hva jeg pleier å bruke. Og det er bare en grå, nei grå, den er blå, en helt vanlig sånn sterk blåfarge, sånn lyseblå, knæsjblå, ja, med scrunch i bak her, og jeg elsker altså rumpa mi, som egentlig ikke er der. Den ser så bra ut i de tightsene her, og jeg elsker den. Så den her føles strammere og mindre ut enn den jeg har, ja. Ja, bare en blå tights. Og så bestilte jeg den toppen her i XS, som er den fineste ryggen. Så jeg håper at den her ikke blir for stram. Den er veldig stretchy, så det lyder bra. Den er bare dritfin bak, så er den bare hvit. Så har den padding i, så du trenger ikke sportsbehov. Altså, jeg vil ikke trene før det har gått i hvert fall 4-5 dager etter at jeg har vært med smitta og med negative tester. Ok, let's go. Hva? Hvordan får jeg ikke korona? Ah, liksom, alle disse testene her hjemme. Jeg får ikke korona. Ikke det at jeg vil ha det, men jeg bare, jeg føler at det å sitte og vente på om man har korona begrenser livet mitt, og jeg vet at jeg kan gå ut, men jeg bare syntes at det var litt for mange som, ja, jeg vet ikke. Nå har jeg testet meg hver dag hele uka, jeg har ikke fått et jævla svar.
since I'm up.